Av en eller annen grunn så har jeg så sinnssykt ømme pupper. Det begynte med nipplene, og så ble det hele puppen. Og jeg har hatt vondt i sikkert 4 dager. Og det er liksom, jeg kan ikke ligge på magen, liksom puppene må vende seg til å ligge på magen, for det gjør så vondt. Jeg går på p-piller, så jeg har ikke noe regular mensen. Jeg er ikke gravid, fordi det er lenge siden. Skal vi ha en ku? Kødder du? Det har ikke vært folk hjemme i hele dag. Hallo? Hallo? Hei. Det var bare sånn, ja. Men det er ikke puppene mine vi skal snakke om i dag. Det er, vi skal ha en Q&A, det er ganske lenge siden. Og jeg har faktisk vurdert å ha en sånn månedlig Q&A. Fordi det er ikke det at det skjer så fryktelig mye spennende i livet mitt fra måned til måned. Men dere har alltid ganske masse spørsmål, og ja. Så gjerne gi meg en tommel opp og en kommentar i kommentarfeltet om dere er gira på det. Så fikser vi det, vet du. Hva var det der? Ender jo bare opp med at annen video blir en Q&A. Fordi jeg laster jo aldri opp lenger, så ja. Her er det en som spør om jeg onanerer, og hvis hvor ofte, og mener du vi henter, om vi jenter skal snakke mer åpent om det? Jeg synes absolutt at jenter skal snakke mer åpent om onanering, det er jo mer guttefokus på akkurat det greiene der. Og vi jenter, vi gjør det ikke mindre, vi gjør det kanskje mer. Det kommer veldig an på meg egentlig, men kanskje 5 ganger i uka eller noe, det kommer litt an på, ja hva kommer det an på egentlig, om jeg har, ja. Fått meg noe ellers, liksom. Det har vært veldig litt av det siste, så det blir jo mye onanering da. Hvorfor flyttet du fra foreldrene dine? Jeg har aldri bodd hos pappa, jeg har kun bodd hos mamma frem til jeg var 14 år. Og jeg flyttet derfra rett og slett fordi at mamma ikke var kapabel til å ta vare på meg. Psykiske problemer og sånt er litt dritt, så sånn er det. Jeg har flere utfyllende videoer om det, og jeg snakker også en del om det i de siste episodene i sesong 3 av Influencerne, så gjerne sjekk det ut der hvis du er keen på å vite mer. Oi, hva er det du ønsker å se tilbake på og være stolt av at du har oppnådd? Absolutt hele YouTube-karrieren min, det er jo noe jeg absolutt er stolt av. Jeg har kanskje ikke vært så stolt av det siste året. For veldig mange av dere som har fulgt meg lenge har merket kanskje en stor forskjell. Sliter man litt psykisk av og til, så er det ikke bare å... Men absolutt, absolutt YouTube, og jeg vet at jeg har gjort mitt beste, og alt jeg har oppnådd med YouTube, alle kontaktene jeg har fått, at jeg har turt å gjøre det, at jeg har brukt stemmen min mye til viktig ting, og så videre og så videre. Så egentlig mye innenfor YouTube, og at det, og kanskje at jeg turte å begynne på folkehøyskole, og at jeg turte å flytte til Oslo alene. Ja, tør å satse litt mer på meg selv, og liksom, eller stole litt mer på meg selv da, er en stor oppnåelse i mitt liv. Hva er din favoritt sexstilling? Det er veldig forskjellig fra partner til partner. Jeg har jo hatt 4 ganske lange forhold. Med han ene så var det den, og med den andre så var det den. Men sånn in general, så tror jeg det må være doggy, den er jeg vel fan av. Og når man liksom ligger på siden, og sånn spuner samtidig, det synes jeg er veldig koselig. Så, future boyfriend, now you know. Har du hatt sex, og du har faket orgasme? Oh, yes. Det har jeg rett og slett, fordi jeg er en hyggelig person, og tenker at når jeg er drittlei, så vil jeg bare få det ferdig, og da vil jeg ikke si sånn, hallo, da faker jeg en orgasme, og for veldig mange jenter, inkludert meg selv, så er det etter jeg har fått en orgasme, så er det sånn, da har ikke jeg lyst noe mer. Da blir man så sår, eller man blir så ømfintlig, så er det sånn, det er som når du er gutt, og når du har kommet, og du klapper deg selv på hodet, så gjør det vondt. Liksom, sånn er det litt, man blir veldig følsom. Er keen på deg, men er redd jeg er for ung. Bare minimal alder. Trenger du søndagskjæreste? Nei. Hva skjer med at Ole Johannes kysser deg og du han? Vi er venner, og det er sånn, det kan man gjøre. Jeg skjønner det at når man er ung, så betyr et kyss mye mer, men når man blir eldre, så trenger det ikke å bety noe som helst. Dessverre, flere har vært på date med, så har vi kysset, så det betydde ingenting. Så det var... Hvordan går det med sexlivet ditt? Det går ikke. Ja, så sånn er det. Hvem er din drømmemann, og hvorfor? Jeg tror min drømmemann er den jeg ikke leter etter, men som kommer til å ta meg med storm. En person jeg på en måte ikke helt kan se for meg være en kjæreste, jo. Men en som jeg er rundt, og så plutselig så bare sånn, skjønner du hva jeg mener? Jeg synes liksom fokuset på det å finne seg en kjæreste, det blir så mye da. Og da vil jeg heller at det bare skal liksom skje, og så blir man tatt med storm. Hvorfor går du så lettkledd hele tiden? Er det fordi du krever oppmerksomhet? Ja. Hva
Hva syntes du om at så mange av tenåringene i dag har depresjon? Og det her er noe som jeg har vurdert å lage video på. Jeg driver smått med et lite manus til det, fordi at hvis jeg først skal lage en sånn her video, så vil jeg gjerne ha alt med. Men det kommer en video om dette med at psykisk uhelse har blitt en trend, og jeg er møkkfuckings drittleide nå, og har lyst til å lage en video om det. Og da jeg skrev den på Instagram, så var det også ganske mange som ville at jeg skulle lage en video om det, fordi jeg tror, altså, jeg vet hva jeg snakker om, og jeg har en stemme jeg tør å bruke når det kommer til det. Så ja, let me know in the comment section hvis du vil ha en sånn video, men jeg tror det kommer uansett. Jeg kan si kort og greit nå da at man skal være veldig forsiktig med å avfeie det. Når hvis en 14-åring kommer til meg og sier at jeg har depresjoner, så skal ikke jeg si sånn, det har ikke jeg. Men heller, kanskje ikke spørre og grave så mye heller, for jeg er ikke erfaren psykolog. Jeg er ikke psykolog engang, så det jeg pleier å gjøre er å liksom henvise til helsesøster og få en profesjonell en til å kunne hjelpe med det. Men de følelsene man sitter med når man tror man har en depresjon, selv om man kanskje ikke har det, er jo realistiske følelser og vonde følelser denne personen sitter med. Så det kan jo godt være, I don't know. Men det skal ganske mye til for å ha en depresjon. Du er ikke deprimert hvis du ligger i senga i en uke, eller hvis du klarer å gå på skolen hver dag, eller klarer å gå på jobb hver dag, da er du ikke deprimert. Hvis du er deprimert, så kommer du deg ikke ut av en zone, og det eneste du gjør i flere måneder bra er å ligge i senga med mat i vinduskarmen. Du rydder aldri, du dusjer ikke, du pusser ikke tennene. Det er å være deprimert. Så jeg tror folk trenger å lære seg forskjellen på det å være nedstemt, det å være tenårene, og det å være deprimert. Hvilke kjønn liker du best? Altså sånn vennemessig så liker jeg egentlig gutter best, fordi det er mindre drama, og jeg synes det er enklere å forholde seg til mannfolk enn til jenter. Det er så mye... Åh, så slitsomt. Men kjærestemessig så er det, da er det gutter. Jeg har faktisk i det siste vært litt sånn der, kanskje jeg skal slå på jenter på Tinder, bare sånn, bare for å se om jeg føler noe. Fordi jeg tror jeg er i en sånn fase nå, hvor jeg vet ikke om de som er lesbiske eller bifile eller whatever blir krenka av at jeg sier at jeg er i en fase, men jeg føler at jeg er litt i en sånn der utforskningsfase. Jeg kan ikke se for meg selv ligge med en jente, men jeg kan se for meg selv date en og kanskje ha et forhold. Jeg vet ikke, jeg synes det er veldig vanskelig. Men jeg har sittet på tanken litt og vært litt sånn, kanskje jeg skal prøve å, I don't know. Men per dags dato så er det mannfolk. Hvordan går livet da? Ja, hvordan går livet? Det går helt sykt opp og ned. Det er veldig slitsomt, fordi jeg vet ikke fra dag til dag, egentlig. Sånn generelt så går det egentlig ikke akkurat så veldig bra nå. Jeg synes det er veldig vanskelig med YouTube, og at partnerskapet mitt er i Sverige, og at jeg ikke har et kontor. Jeg sliter med motivasjon. Jeg skal begynne å studere, tror jeg, til høsten, eller ta opp fag hvertfall, fordi jeg manglet visst noen fag, jeg. Så det må jeg ta opp. Jeg hater at læreren ikke tok tak i meg på videregående. Det var jo kjipt. Sånn at jeg får litt, kanskje andre rutiner, tror det hjelper. Jeg skal begynne å trene nå. Jeg skal møte en jente som tok kontakt med meg på Instagram, på en kaffe. Se han kjemien. Hun er utdannet PT i tillegg, så kanskje å begynne å trene med henne, at det også hjelper meg litt på riktig vei. Har ikke så veldig mye kontakt med mammaen min. Fått mer kontakt med faren min. Ja, så livet er... basically som før, bare at det er mye pluss på en ting og litt mindre på en annen ting. Men takk som spør, det er veldig hyggelig. Vi prøver å komme oss igjennom livet. Jeg får kjempemasse spørsmål om jeg og Isabel fremdeles er venner eller om vi er uvenner, fordi at vi ikke legger ut noen ting om hverandre. Og jeg vil ikke si at vi er uvenner, men vi er i en periode nå hvor ikke vi snakker så mye da. Men da har dere svaret på det. Har du vært på date i det siste? Kanskje det. Har du hatt en våt drøm om Victor? Nei, det har jeg ikke hatt. Victor er kjempekjekk og veldig god venn, men det er det. Kan du vise puppene dine? Ja, men selvfølgelig. Kan du fortelle om da typen din var utro og du fikk kjønnssykdom? Dette også har jeg jo sagt i evigheter at jeg skal lage en video om. Men jeg kan fortelle kort og greit at jeg fant ut at han var utro fordi at jeg hadde fått kjønnsvorter når jeg dro til legen. Og så sa jeg sånn, ok, hvordan har jeg fått dette her? Ja, det er gjennom sex. Ok, men jeg har vært i forhold nå. Ja, men da... Så legen sa det sånn liksom. Det var ok, har han vært utro da? Så gjorde hun sånn. Jeg bare, ok. Så jeg fikk jo HPV-virus. Så det er jo kjempedeilig. Så det er jo noe man må sjekke seg for resten av livet. Det suger som faen. Tar fremdeles celleprøver den dag i dag. Det har fremdeles ikke gått bort helt. Jeg var hos gynekologen i går, og fikk faktisk konstatert at jeg har 2 av HPV-virusene er borte. De farligste variantene, så det er jeg kjempeglad for. Men jeg har fremdeles
en igjen, tror jeg. Jeg har fremdeles litt igjen, men jeg vet ikke om det en eller to eller hva det Så jeg bare tok en biopsi, det gjør kjempevondt. Det vil si at da, en biopsi tar det kun hvis du har celleforandringer, bare sånn at dere vet det. At det ikke noe, vanlig celleprøve ikke sånn. Det går jo kjapt og enkelt, tar 10 sekunder. Mens en biopsi, da må du ligge gjerne 10 minutter, og så får du bedøvelse med lang nål inn i... Og grunnen til at du får bedøvelse er fordi at gynekologen skal skjære ut en liten kjøttbit fra tidlig dutan. Det kjennes jo som de graver det opp i navlen, så det er jo ikke så veldig. Tenker på han hver gang jeg der, og tenker at de regningene der skulle jeg ha sendt til han, for det hans feil. Men jeg ikke bitter lenger, prøver å ikke være. Dette sånn er det bare, og jeg får ikke gjort noe med det. Jeg kan slå han hvis jeg ser han på byen. Så det det eneste jeg kan gjøre. Hva BH-størrelsen din? Egentlig så det en B og en C med innlegg. Men nå, etter de bare, jeg vet ikke, men det et eller som har skjedd med puppene mine, og det bare... Så det en C uten innlegg. Og det det største jeg har hatt. Jeg vet ikke helt hva som foregår inn her. Oi, jeg har litt dårlig tid. Vi skal til Victor og se på Disney-filmer snart. Så jeg må sjape meg. Hva den verste fetisjen noen har prøvd å få deg med på? Jeg skal være veldig forsiktig med å gjøre litt nørre fetisjer, fordi at det det noe man liker, så det, altså med mindre du pedofil, da kan du sette her. Det var en fyr som jeg møtte et par ganger, som var kjempeorleit, veldig min league type, og så blir han med meg hjem, men jeg var veldig sånn at det skal ikke skje noe, fordi jeg veldig sånn at hvis jeg liker en fyr, så ikke det første jeg vil gjøre å ligge med han, liksom. Og så snakket vi litt åpent rundt det der, og så sier han at ja, jeg har jo noe jeg liker da, og så sier jeg sånn, ja, ok, hva da? Nei, det ville han ikke si da, men så fikk jeg det ut av han til slutt, og det var at han var veldig glad i å sleike jenter i armhulen og under beina, fordi at armehulen var så kvinnelig, og det var liksom så feminint, og det var ikke sant, ikke minne, her det hår, for å si sånn, og beina var fordi at det løfter en kropp, og jeg bare sånn, ja, ja, ja. Jeg veldig sånn at jeg skal respektere mennesker for den de men det finnes mye rart da. Give me a fucking break! Så sa jeg bare sånn, ja, herregud, man liker det man liker liksom, go for it. Så etter det så mistet jeg all interesse av han, og det synes jeg veldig trist. Du uvenn med Marte og Fredrik? Nei, jeg snakker ikke med Marte lenger, men jeg fremdeles veldig god venn med Fredrik. Han en av mine nærmeste venner, og kommer til å være det, håper jeg. Var det noe mellom deg og Fredrik rett etter han og Martine? Marte slo opp? Nei, jeg har alltid vært veldig glad i Fredrik, alltid likt han som person, fordi han har ADHD han også, så han kjenner igjen den her energigreia, og da blir jeg dratt til han, fordi han forstår alt ved meg. Jeg drar alltid med meg han hvis jeg får anfall på byen og sånn, for at da han vet hva han skal gjøre, og han vet hvordan det er. Så vi har et veldig tett bånd, men det har aldri vært noe, det har aldri vært noe mer enn det. Du introvert eller ekstrovert, med tanke på at du både har angst og ADHD? Det akkurat det her jeg mener, med at jeg så takknemlig for at jeg har ADHD, fordi at det drar meg ut, det drar meg opp. Jeg både ekstrovert og introvert. Jeg vil vel si at jeg generelt en ekstrovert person. Jeg elsker oppmerksomhet, men samtidig, når jeg har dårlige dager, så vil jeg ikke at noen skal se meg, og det eneste vil jeg ligge under senga, og under senga, ja. Og til og med når jeg her hjemme, liksom, og hvis det banker noen på døra av de som bor her, så later jeg som jeg sover, så det liksom, det går fra veldig her oppe til her nede da. Men jeg har alltid vært veldig utadvendt av meg, men ting forandrer seg jo når man blir eldre da. Vet dere hva? Jeg tror faktisk at jeg gir meg der. Jeg håper at dere likte videoen, hvis dere gjorde det, husk inn en tommel opp, og husk å skrive i kommentarfeltet om dere vil at jeg skal fortsette å ha Q&A's. Jeg synes det veldig gøy å svare på spørsmål deres, så dere flinke til å komme med spørsmål, så det synes jeg gøy. Men tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Håper dere likte den, hvis dere gjorde det, husk å trykke på abonner, lik videoen, og så snakkes vi i neste video. Ha det!